Sändningen presenteras av Sävland Autoteknik, en del av Mekakedjan. Flyttehjälpen från A Utvik. Nya Nissan Leaf från Bilcentret. Och Haugland Kraftalarm. Årets mörkaste uka är snart igång. Den norska filmfestivalen i Haugesund ska fira filmen och filmkunsten och vi är alla inviterat. Tonje Hardersen och teamet hennes är i byn klar för festival. Ja, nu gläder vi oss så sätta igång. Nu har vi ju hållit på ett år med förberedelser så akkurat detta är kanske den mest nervepirrande dagen för alla kom på besök och vi rullar ut alla röda löpare och sätter igång, men det blir deilig att komma igång. Årets festival på ett litet minut. Ja, det är ju ändring i år. Vi kör Amanda-showet från festiviteten och det sändes på VG Plus istället för på vanlig TV. Men ellers i Haugesund är det ganska likt. Alla stjärnorna kommer in, ska gå hit, de ska ha storstilt fest på kajen efter att de har fått de heldiga fått sina statuetter. Så det blir gøy. Och så är det ju Walk of Fame klockan 2, hvor det är Axel Hennie och Anne-Marit Jakobsen som ska få sina stjärnor i gata. Ellers litt om filmene og innholdet i uka som kommer. Ja, det er jo veldig forskjellig program. Som vanlig så har vi mye høydepunkter som vi har hentet fra festivalene i Cannes og Berlin. Vi har jo en eventyrlig åpning med Askeladden, så vi også skal strømme en åpningsseremoni ut av andre kinoer i landet. Så det blir en virkelig nasjonal åpning på den norske filmfestivalen. Så det blir gøy. Ellers er det jo barnefilmer, det er skrekkfilmer, det er franske filmer, og det er en ny programserie som kalles Human Nature. Så det er noe for enhver smak som kommer i uka. Hva tenker du om Amandas Uno når det kommer i ny ramme og i ny rute? Ja, jeg tenker at det er veldig passende. Vi vet jo at folk har sluttet å se på vanlig TV, eller ser på TV på en helt annen måte. Du ser på TV på mobiltelefonen din, du ser overalt. Så, og det er jo en blanding mellom de ulike mediehusene, du ser på videosnutter her og der. Så vi tror det er veldig spennende. Vi er veldig glad for å få en sterk mediepartner i VG, og vet at nå kan folk liksom gå inn og se sine favorittklipp og en ekstra fin takketale viralt, og du kan dele det på sosiale nett. Så jeg tror det blir en passende forandring fra mandag i år. Hvordan blir helgen for deg? Det blir travel. Nei, det blir veldig gøy. Det er litt her og litt der, og det er Walk of Fame, det er synergiåpning, det er Amanda Show, det er møter, det er pass på at alt går bra, og det er røde løpere, og forhåpentligvis regner det ikke. Programmet er lite og lett, men det er spekka med film, og det er ikke alltid like lett å velge. Så i filmfestivalsendingene fremover så skal vi gi deg tips hver dag fra innsiden. I dag har vi med oss Trine Grønningen, assisterende programsjef. Hva vil du trekke frem fra lørdagens program? På lørdagen så har jeg veldig lyst til å tipse om Wild Relatives, som er en del av vårt nye klimaprogram, Human Nature. Da får vi besøk av en fra Frøvelvet på Svalbard, som skal holde en liten foredrag før filmen. Det er en veldig, veldig bra og poetisk, rørende film om forholdet mellom Svalbard, Frøvelv og flyktninger i Syria. Og så er det jo åpning av Cinemagi, og vi har fått lov å vise Toy Story 4 den dagen, som er virkelig for voksne og barn. Jeg lo masse av den filmen, det var helt fantastisk. Og Espen Fernando, som jeg har fått med meg er lokalkjendis her, kommer og synger en bra, veldig bra sang som heter Du har en venn i meg. Fantastisk. Det blir veldig bra. Toy Story, den blir vi jo egentlig aldri ferdige med. Nei, aldri. Ikke jeg i hvert fall. Vi må ha en liten smakebit. Everyone, Bonnie made a friend in class. Oh, she's already making friends. No, no, she literally made a new friend. I want you to meet Forky. Hi. Hello. Hi. He's a spork. Yes, yeah, I know. Woody, we have a situation. I am not a toy. I was made for soup, salad, maybe chili, and then the trash. Buzz, we've got to get Forky. Affirmative. Du har ett tips til på lørdagen. Jeg har ett tips til, et litt spesielt tips. Det er en slags skrekkfilm fra Sverige som heter Kokodi Kokoda. Veldig, veldig mørk, spesiell sak som jeg tenkte veldig mye over i etterkant.
handler egentlig om sorg. Egentlig en veldig god, men skremmende film om sorg. Så det varmt anbefalt. Oi, nå kjente jeg at du faktisk klarte å trigge meg litt. Ja. Jeg ble veldig nysgjerrig på en slags skrekkfilm. Mm. Den skal du sjekke ut. Den skal du. Ellers, søndagen? Søndagen, da får vi besøk på en film som heter Fågelfångarens son. Som en svensk film, men den satt på Færøyene. Og basert på en lokal færøysk legende. Og da kommer regissøren Richard Hobart med skuespillerne sine og holder introduksjonen på den, så det var veldig fint. Så har vi også All is True, som en Shakespeare-film. Veldig, veldig britisk film. Og da tenker vi at vi setter opp Afternoon Tea-arrangementet her på totalen etterpå, med te og bakverk, ekte engelsk stil. Det blir veldig, veldig hyggelig. Så har vi veldig mange forskjellige filmer denne dagen, så jeg tenkte å si noen av de. Vi har en film som heter Yao, som er fra Senegal faktisk. Som handler om en fyr som kommer tilbake til hjemlandet sin. Det er en veldig meditativ og rolig film om å finne tilbake røttene sine. Så har vi en svensk Moulin Rouge-aktig film som heter Fyr og flamme, som er bare veldig, veldig gøy å se på. Et fyrverkeri av en film. Så det er en ekte sånn blockbuster som tar med alle vennene og familien på. Veldig gøy film. Og så vil jeg bare gi et siste tips om Askeladden på kvelden. Der kan man enda kjøpe billetter til åpningsfilmen. Åpningsfilmen. Eventyr. Eventyr. Hva skal du se, Helga? Ingenting, kanskje? Du har sett alt før. Jeg tror vi får tid, men jeg håper jeg får litt tid til å se et eller annet. Jeg vet ikke. Sammen er vi mindre alene. Det er barnelærdom som vi voksne faktisk av og til glemmer. Så helt nytt av året på filmfestivalen er tilsammens film og måltid. Og hele tanken er at her skal vi være sammen. Dette er et helt nytt initiativ av festivalen som heter Tilsammen, som handler om at man skal inkludere de man lever med til daglig. Så dette er i morgen klokken 9 så vises filmen Tilsammen, som er en svensk film. Og der oppfordrer vi alle til å ta med en venn, ta med en du kjenner, en du ikke har snakket med på lenge, en kollega du gjerne vil bli bedre kjent med, på film. Og etterpå så er det grøt på totalen, hvor det er 2 for 1. Så her ønsker vi at man treffer og får en fin opplevelse som det kino er og film er på kino. Og kanskje skal du invitere noen som en, ja, egentlig bare har vært på nikk med lenge og ikke vet helt hvordan en skal ta det videre med, eller noen en ikke har sett på et år, så har en en sjanse til å gjøre det. Så har man en sjanse, og vi ønsker at alle tar kontakt med de har tenkt på en stund at de ønsker å ta med på noe hyggelig og ønsker å bli bedre kjent med, og inviterer de med på kino. Det skal så lite til, og opplevelsen blir så fin. Tilsammen, si litt om filmen. Tilsammen er det en nydelig film. Den ble laget i 2000, og den handler om et kollektiv i 1975, der ulike mennesker møtes og diskuterer på tvers av politikk, på tvers av holdninger. Og det er noen barn der, og denne filmen var en kjempesuksess når den kom. Den ble sett av nesten 1 million i Sverige, og den fikk supergode kritikker og er en veldig varm og morsom film. Så da er det bare å manne seg opp, for du vet, det er jo nesten litt rart, men selv om vi er voksne, så kan vi bli litt sånn 13 år og usikre, og nei, våger jeg å spørre, og de synes sikkert det er rart. Og så det skal vi jobbe med i kveld, sånn at vi kan invitere noen før vi legger oss. Ja, det skal man gjøre. Og filmens motto er at det er bedre å spise grøt tilsammen enn biff alene. Så terskelen er lav. Ta med noen du har lyst til å bli bedre kjent med. Eller noen du har tenkt på at du vil gjøre noe sammen med. Og du skal i hvert fall ikke være alene i helgen. Jeg skal ikke være alene i helgen. Jeg skal være sammen med alle publikummene og se film her i Haugesund. Og spre glede, som er det festivalen skal gjøre. Til hele byen. Sendingen presenteres av Sævland Autoteknikk, en del av Mekakjeden. Flyttehjelpen fra A. Utvik. Nye Nissan Leaf fra Bilsenteret. Og Haugland Kraftalarm.